min bakgrunn og konteksten, for kontekst betyr noe. Jeg har som sagt jobbet som rektor og tidligere også som lærerinspektør på Ringstadbekk skole, som ligger i Bærum kommune. Dette er en skole med ca. 420 elever. Vi har jobbet med iPad med 1-1, altså at hver elev har hatt iPad nesten i 5 år. Alle elevene har hatt det nå i drøye 2 år. Det er en skolebygning som er bygget for tverrfaglig og åpen pedagogikk, og man har i over 40 år hatt en tverrfaglig tilnærming til opplæringen. Og det er på en måte kanskje også det første innspillet er å si at man bygger ikke rom på en dag, man må jobbe ting gradvis fram i et kollegium og et personale. Men det betyr at bakgrunnen min, og det er eksemplene jeg har, er ungdomstrinsrelatert, men jeg tror det kan gi flere klarere godt å gjøre det om til deres eget nivå, om det er på videregående eller på barnetrinnet. Vi skal starte med et praktisk eksempel. Vi har gjennomført det på Ringstadbekk skole noen år. Vi har godt kalle det fremtidens Bærum. I disse kommunesammenslåingstider så vil det også være høyst aktuelt for enkelte kommuner på Romerike og i Follo, vet jeg. Fremtidens Ski eller fremtidens Lillestrøm kan jo være svært aktuelt, også for elever å jobbe med. Dette var et eksempel på et tverrfaglig arbeid der vi knyttet sammen, ja, dere ser nevnt hvilke fag som er knyttet sammen, men det kunne nesten vært hvilke fag som helst. Det vi gjorde var at vi samarbeidet med et konsulentselskap, det heter Sweco, og deres jobb er blant annet å gi råd til kommuner om fremtiden, hvordan bør arealet i denne kommunen disponeres, hvordan bør man bygge opp denne kommunen med tanke på fremtiden. Og vi fikk inn et par av disse konsulentene som snakket med elever, dette på 10. trinn, og fortalte hvordan jobbet de som konsulenter, hva er en konsulentjobb, blant annet at de ofte hadde konkurranser for å vinne anbud og så videre. Og så fikk elevene som på Ringstadbekk skole jobber vanligvis i grupper på 4, de fikk et oppdrag i at hver gruppe skulle jobbe sånn som konsulenten gjorde. Altså, de fikk litt kortere tid, sånn er det ofte i skolen, men de skulle produsere det samme som konsulenter produserer, en rapport eller en anbefaling. I tillegg så jobber vi i denne sammenhengen både med kunst, håndverk og arkitektur og med energi og energiforbruk i naturfag. Og da skulle de altså lage en modell av et nullutslippshus. De jobbet i kapapapp og sånn som dere kan se av bildet her oppe. Lærerne ble dermed ikke fagformidler i første rekke, men de ga en god del faglig informasjon, de ble veiledere og rådgivere, de ble alltid igangsettere for noen elever, for det er en del elever som sjelden eller som trenger hjelp til å komme i gang hele tiden. Og etter hvert så ble de også lærerne en slags dommere, fordi opplegget her i første årene var at de tre, altså av 18 grupper, så var det de tre gruppene som ble rangert høyest på skolen, de fikk lov å presentere resultatet eller funnene sine for de ansatte på Sweco på deres arbeidsplass. Det var altså en konkurranse som hadde en liten belønning. Og det, jeg synes det var fantastisk når jeg fikk være med som rektor nede der, og det er noen sannhetens øyeblikk som gir meg liksom, hårene reiser på armene, det er når våre 15-årige elever, altså da til profesjonelt ansatte konsulenter som skulle jobbe med det her, elevene kunne presentere en teknologi som disse ansatte i Sweco ikke kjente til, og som finnes i verden. Da ble selv disse ansatte ganske lange masker opptaket at 15-åringer, hva kan de? Hvor mye har de mulighet til å få tak i? De lærer mye, mer kanskje enn vi tror. Hvilke fag er inne i her? Det er nesten åpent for hvilke fag som helst. For det varierte litt fra år til år, litt avhengig av hvilke lærere som var tungt inne. Man jobber ned med transport og logistikk. I fremtidens Bærum om 25 år, hvordan skal folk komme seg fram? Skal det være veier? Skal det være biler? Skal det være T-bane? Hva med utslipp av karbondioksid og så videre? Man kan trekke inn ganske mange elementer i en sånn fremtidsscenario. Vi jobber ned med dette med renovasjon og søppelhåndtering. Som eleven også, på ungdomstrinnet er det veldig lett for dem å forstå hvordan det er. De ser søppelbergene. Man jobber en del med bebyggelse, med dette med energihus. Hvordan kan man skape tilnærmet nullutslipp i en fremtidig bebyggelse? Noen år så hadde vi lærere som var veldig opptatt av miljøvern og opptatt av dette med truede dyrearter, så eleven det året var veldig godt kjent med rødlista, og hvordan lærere la inn dette, det vet jo dere som er lærere, de la det inn i forhold til hva slags vurderingskjennetegn, hva slags kriterier skal man lage for arbeidet. Så det året så hvor elevene fikk i oppdrag at i rapporten så må det stå noe om hvilke truede arter er det i dette området. For elevene reiste rundt til områdene i Bærum, til Lysaker og Snarøya og Sandvika og Østerås og hvor som helst på ekskursjon i skoletiden, og så oppdaget de jo hvordan dette ser ut om 25 år, og da måtte de finne ut en del av sakene i dette spørsmålet.
Spørsmålet omkring Rødlisa var for øvrig en liten morsom anekdote, fordi det så oppdaget var at da man bygget Ringstabæk skole, bygningen fra 2005, så måtte man ta hensyn til revestien. Det nemlig en sti hvor reven hadde gått over området her i mange, mange år, og når man skulle bygge, så måtte det flyttes noe til manges irritasjon, fordi man måtte ta hensyn til revestien. Og det oppdager jo eleven at dette med Rødlisa var helt nær deres eget liv, altså. Det er ikke noe som skjer i Afrika. Man jobber en del med dette med sosiale møteplasser. Hvordan skal folk jobbe i nærmiljøen? Det oppdager jo elever at eldre og ungdom har helt ulike ønsker. Og så kan man jo spørre seg hvem som har størst gjennomslag i kommunestyret i Bærum. Det er jo ikke så vanskelig å gjette seg til det. Men det var også for dem en måte å begynne å bidra inn i lokaldemokratiet og få sin stemme hørt. Man jobber en del med matproduksjon, kortreist mat. Det noen år så jobber man også, koblet man det til mat og helse. Og som dere skjønner, her er det mange muligheter. Norsk og engelsk er veldig ofte et redskapsfag. Man skulle skrive rapporten på norsk, eller deler av den ble skrevet på engelsk. Man kunne koble til ulike fag. Og så kan dere merke dere at elevene opplevde jo, det opplevde ikke så ofte i skolen, at det var deres eget liv det handlet om, ikke lærernes liv. Det var nemlig fremtiden. Og mange av elevene visste at om 25 år så kommer de til å bo på disse stedene. De fikk altså være med å ta tanker om sitt eget liv. Og mye av det elevene møter i skolen, det er ikke deres liv, men det er lærernes liv, eller besteforeldrenes liv, eller noe som har skjedd tidligere. Kuba-krisen er interessant, men det er ikke det som berører elevene. Den separaten. Her fikk de på en måte jobbe litt med sin eget liv, sin egen fremtid.